pleier å putte jordbærsyltetøy oppå. Vil du ha jus? Hei hei, Mandal. Tidligere har jeg vært i Amerika, jeg har vært i Kardemomme, men nå ønsker jeg velkommen til Trond i NRK. Proft. Jeg ser du har jobbet i NRK. Ja. Men du, Egon restaurant, hvordan får du morgenkåpe fra Egon restaurant? Den har jeg kjøpt på Fretex i Ålesund. Kult. For 60 kroner. Den bruker jeg hver dag, så det er veldig godt kjøp. NRK, hvor jeg jobber. Dette er radioresepsjonen. Heng på, heng på. Har du vært til alle kongjorda om her? Ja. Kjenner dette bygget som i egen bukselomme. Heng på, heng på. Denne vei. Her er det gamle stempelet. Se der. Ikke en sjel på jobb, og klokka er 8:55. Det er helt typisk, vet du. Så. Det er episoden av Tara og Vegard, som er en ny serie som man kan sjekke ut på nett-tv og NRK 3 om Tara og Vegard. Her har jeg en bok som heter Hip-hop-hoder, som handler om norsk hip-hop-historie. Se der. Det er lyset. Nesten til lyset, Son of Light. Fra Mandal, selvfølgelig. Tommy T, Son of Light, XS og Tungtvann. Skal vi valse rundt? Jeg vet aldri når du filmer og ikke filmer. Så jeg må jo bare gå ut ifra at du filmer hele tiden. Ja, hva skal vi gjøre med? Hva sier? Gå og se om de andre er i redaksjonen her. Uff, dette er flaut. Jeg må ta på meg noe lypsyl. Ja, hva er planen nå da? Lypsyl? Ja, og så? Nei, så er det bare å henge på. Så se om vi møter noen hyggelige kolleger. Se hva som skjer. Kjenner du mange? Om jeg kjenner mange, jeg kjenner alle. Kjenner alle. Der er Line. Har vært jorda rundt. Hei, Øyvind. God morgen. Hei, Åse. Hei, Astrid. Dette er min gjeng. Det er prosjektleder. Vi er din gjeng. Vil du presentere? Vi er din gjeng. Ja. Hei, jeg heter Øyvind Thorne, jeg er prosjektleder. Yes. Og hot tub i Boys Voice. Det er sånn. Så ser jeg med skjegg i sånn. Lille Fippen. For de som husker det, han er Fippen. Velkommen til NRK.